glasset jeg har drukket av. Den. Ja, mens Linn pakker og gjør seg klar til avreise, så passer det bra at vi andre tar en titt på høydepunktene fra Linn. Ja. Ikke Knut. Hvorfor ikke? Nei, han blir her. Her? Han skal være med videre. Ja, det greit egentlig, for ellers hadde jeg ikke fått plass til toalettmappa. Som sagt, mens Linn pakker, så passer det bra at vi andre tar en titt på høydepunktene fra Nytt på Nytt denne våren. Noen drakk så mye i Kollen sist helg at de ikke klarte å stå på beina. Stadig flere som blir intervjuet i Dagsrevyen syns ikke programlederne særlig pene. Det alltid irriterende å miste kvitteringen for en kjole man nettopp har kjøpt. Når det går en hel uke uten at man får kastet ut noen asylbarn, merkes det på humøret. Mandag kom meldingen om at det slutt mellom Aksel Hennie og Tone Damli Aaberge. Denne uken kom det en DVD-boks med alle talene til Heikki Holmås. Det morsomt. Det kvinnedagen, og jeg tenkte jeg skulle gi en gave til Norges kvinner. Vent litt grann. Få en melding på øret her. Ok. Sorry, jeg kan visst ikke gjøre det der. Skavlan skal gjøre akkurat det samme etterpå. Så det var dumt. Du glad i gamle tradisjoner? Liker du å kle deg ut? Mener du sex best uten kondom? Da har vi jobben for deg. Ny pave i den katolske kirken ønskes fra 28. februar. PS. Kvinner oppfordres ikke til å søke. Ja. Etter 10 år med rar hatt, så har han altså førtidspensjonert seg. Ja. Det litt synd egentlig, han hadde jo sikkert en sånn 10-15 dårlige år igjen. Ja. Men altså, det at han går av, det skal han egentlig ikke gjøre. Betyr det at han egentlig var en juksepave? Det jo to afrikanske... Er det to stykker? To stykker som står på liste. En fra Nigeria og en fra Ghana. Ja, som Top of the Pops. Top of the Pops. Top of the Pops. Top of the Pops. Jeg har ikke skjønt hvorfor katolikkene holder seg med dette sjømat-temaet. For at kardinalen en hummer, og paven skal ut av krabba. Havets kardinal. Er det hummer? Ja. Har ikke hørt om det. Kardinal. Ja. Vet du hvor jeg får disse tankene fra, Jon? Du tenker sjømat når du ser meg? Nei, det kommer bare rekene på en fjøl. Det da vi skal. Ja, riktig det, Petter. Jeg kan fortsette, eller jeg kan slutte her. Ja, du kan med sjømat-ordspill. Du kan fortsette, men da tar jeg pavesanger etterpå. Har du pavesanger? Paven stend på stabbelfellet. Kardinalen satt i toppen av et tre. Det står en pave ut i garen, mor lilla, hau, hau. Og dette skal være pavens skål, hurra! Og dette skal være pavens skål, hurra! Og så skal drikke. Og sånn for den som ikke, pavens skål vil drikke. Hurra, hurra, den paven var bra. Den paven var bra. Får du ta den så ofte? Jon, vet du hva jeg ser på deg? Det så koselig med at du så glad i klem. Altså, skal du få en klem? Jon er ikke glad i klem. Jo, men det sånn, du bare stråler ut når du la en klem. Og så tar jeg litt sånn, så klyper du deg litt. Det så deilig. Ja, er du ikke enig? Er du ikke enig at Jon sånn, du bare, han bare stråler, jeg vil ha en klem, og vil ha en klem. Ja, men hele Jon, det bare sånn. Bare gjør litt sånn. Bare litt grann sånn. Kvinneklippen for billig. Hvordan vet du det? Jo, fordi at kvinner kan gå til frisøren så ofte at de kan sitte der og få gjort nesten ingenting. Så kan de komme hjem, og så kan de spørre, kan du se noe som annerledes i dag? Og så det ikke noe som annerledes. Og likevel så har du svart feil. Opp med kvinneklippprisen.
Du vet at manneklipp er billigere, ikke sant? Hvorfor får du dameklipp da? Så klapper vi for det. Ha! Endelig fikk Jon for den dumme damesveisen. Godt satt inn, Linn. Der fikk han. Nå får jeg klippe meg i NRK. Jeg har ikke sett så veldig mye. Det vet du, for du har lik sveis som alle andre i NRK. Jeg kan få den der Ivar Dyrhaug-sveisen til 150 kroner. Den har du tatt. Nei, nå... Hva er det du ler av? Klipper du deg i NRK? Så går du ikke til frisøren? Gjør alle det. Det er frisører her i. Jeg går ikke til snekkeverkstedet og får det hamret bort med meisel og hammer. Jo, men altså, jeg betaler 200 kroner for å ta beina på leggene. For å ta leggene? Ja, i... Hvor du napper ut kjellengene? Du tar ikke beina. Nei, la håret være igjen. Please, la håret være igjen. Bare fjern selve stilken. Jeg synes ikke det går så rart til å være en mann uten bein i leggene. Men klovner er jo kjent for å være morsomme, ikke kloke. Det er i hvert fall bedre å begynne som komiker og slutte som politiker enn å ta motsatt vei. Begynne som politiker og slutte som en vits. På den andre siden er det mange politikere som har gjort det. Etter at Einar Gerhardsen gikk, så reiste han rundt og turnerte i Norge. Men gjorde han ikke det? Pølsemake, hvor har du gjort det? Blande Leif Juster. Men hva tenker dere, gutter? Har det vært noe for dere to å søkt som statsminister etter at dere har vært ferdig her? Det fremstår ikke som noe veldig attraktiv jobb, jeg må si det. Berlusconi, hallo! Ja, men i Norge er det ikke sånn som Berlusconi. Dere kan ikke ha sånn horepartis og sånn i... Nei. Er det noe bunga-bunga i SV? Det er alt for lite. Skumparter med unge modeller og sånt, og det blir liksom uglesett det i norsk politikk. Nei da, det skal vi ikke ha. Det skal vi ikke ha, men er ikke du kjent som badekarmann, eller boblebadmann? Jo, jeg har et boblekar, ja. Men jeg vil ikke fortelle hvem jeg har lokket opp i, da. men det eksisterer et bilde av deg i badekarmann, hvor du med såpe og... Men ikke damer. Nei, fordi det er så mye såpe, ser vi dem ikke, nei. Det trikset der har jeg vært med på selv. Kona og barna kommer hjem. La oss som du er såpe. Brudeferden i Nordkorea. Ja. Eller nå lurte vi dere. Nå drar vi til Sør-Korea. Sjekk Amerika. Tror du trenger motor? High five! Men er det ikke, altså det er ganske bred enighet mellom andre partier. Hvordan er det Arbeiderpartiet, vet du? Spør du meg om jeg vet? Ja. Altså, hvis vi var for vin i butikk, så hadde det vært vin i butikken, for å si det sånn. Problemet er at det er flest innvandrerforeldre som holder barna hjemme, og det er jo ikke så bra i forhold til norsk språk og sånn da. Og så er det jo et problem for barna som da er prisgitt å være sammen med sine egne foreldre helt til de er 2 år gamle. Det er jo helt skrekkelig. Stakker. Men så tenker jeg sånn, hva er de lærer i barnehagen som de ikke kan gå glipp av? Jeg tenkte sånn, er det så mye? Tommelfinger, hvor er du? Der er det. Det er lurt å lære. For hvis du for eksempel haiker da, når du er 18 år og står sånn, ikke sant? Det er ikke lurt. Men jeg har ikke gått i barnehage. Men nå skal du få hilse på en som har. Det er det. Så jeg har praktisk erfaring. Og der lærte vi tommeltott og mange av de andre sangene. Men du var sikkert et slitsom barnehagebarn, vet du. Tenkte han da, borte hele tiden. Hvor er Karl-Erik? Nei! Det må være så slitsom til å ha deg. Borte igjen, han! Han gir jo karakterer til politiske kommentatorer og sånn. Og kaller altså Stein Kåre Kristiansen for kloakkerør. Og da ble jeg litt redd, fordi da skjønte jeg plutselig at det er Erik Solheim som sitter på nettkommentarene på VG og skriver sånn. Jaså du, Stein Kåre kloakkerør. Er du ute og farter igjen? Sånn er det bare her i Potitland. Hilsen Erik S55. Det er han! Men han kritiserer jo Jagland blant annet. Det tror jeg er ren taktikk, fordi alle vet det at Jagland pleier å gi fredspris til veldig sånn uventa personer. Og nå blir det en kjempeoverraskelse hvis plutselig Erik Solheim får fredspris.
Politikerne på Stortinget og de ansatte de fikk ikke vite hvorfor politiet plutselig hadde omringet Stortinget onsdag morgen. Og de så jo ut av vinduet, og der var politiet. Så for alt de visste, så kunne dette her ha vært opptak til en dansevideo på YouTube. Ja. Man kanskje sto der og ventet på at politimannen skulle begynne å danse. Men er ikke politikk og sjakk, har ikke det noe med hverandre å gjøre? Det er strategi, du flytter mange trekk fremover, tenker ja, smart. Så når vi sitter i finanskomiteen, så har vi et sjakkbrett stående midt på bordet. Og så flytter vi da disse brikkene. Ja, hvor mange trekk er dere i stand til å tenke fremover? Ikke mange. Ikke mange, hvis jeg skal gjette. En del har kanskje også sett vår fantastiske helseminister Jonas Gahr Støre stå i nettoen med en motorsag på en brygge ved et vann. Det er i hvert fall et veldig kjent bilde som har blitt gjengitt en del. Eller er det bare noe du har på nettsiden som du tenker at du har sett det? For jeg også har sånne bilder av hans, og jeg har han sånn naken bak en grill med noen koteletter, og jeg tror ikke jeg har sett det. Jeg synes jo Gahr Støre er mer pirrende når han har litt klær på seg. Skal jeg fortelle hvordan det var i min barnehage? Vil dere høre det? Ja, veldig kort. Og kort, ja. Ja, for at vi tok ansvar på en måte for egen sikkerhet. Husker dere hvor glad vi var i godteri? Husker du hvor viktig det var med sånn smågodt? Så jeg fant ut en måte å tjene penger på, så gikk jeg bak et sånn rødt hus. Ding. Og så viste jeg tissen min. Ding, ding. Og så fikk jeg 5 øre. Ikke sant? Jeg gjorde sånn. Ja, jeg skjønner. Sånn, ding, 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 ding. Til en mann, eller? Nei, til de små guttene. Og så kunne jeg ofte komme hjem med 30 øre. Hvis han er så svær som folk vil ha det til, hvorfor har jeg ikke da hørt en eneste sang av ham? Hvordan høres han ut? Baby, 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 oh, I love the baby, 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 oh. Pasienter ligger på gangen, det er jo en annen ting det blir kritisert for. Ja, det er sant, og det er så dumt. Hvorfor det skal være så dumt? Altså, eller negativt, da. Jeg tenker, du må jo bygge opp gangen, som det store. Fru Jensen, du skal ikke ligge her og gjemme deg bort. Nå skal du på gangen. Ja. På gangen, du! Ja. Der er det planter og røde løper. Hvordan blir det NRKs røykerom? Vet du, nå er det jo du som regjerer over de, egentlig. Ingen som vet at det er røykerom i NRK. Han vet jo om de hemmeligste rommene i dette huset og mange andre hus, fordi han har rett og slett vært nattevakt i NRK i gamle dager, fikk jeg høre. Han har vært, ja. Gikk med en sånn stort nøkleknippe. Og skulle sjekke om kaffetraktere var skrudd av, for det var brannfare. Er det den arbeidserfaringen du har som gjorde at du er kvalifisert til å være? Er det ikke bra at han kommer med krav? Altså, det er ting som går med, det er venteliste, feilbehandling, det kommunikasjon, ekkelt, ledelse. Jon, jeg spurte ikke deg, men jeg spurte Knut. Jeg er veldig glad for at dette kommer nå, og jeg er spent på hvordan det kommer til å bli i helsevesenet nå som Arbeiderpartiet skal overta det politiske ansvaret der. Jeg spør Linn i stedet. Er det ikke bra at han kommer med disse kravene, da? Nei, Jon. Fordi når man legger frem lister om mangler, eller altså, at han sier at ting skal bli bedre, så begynner du å tenke over, men var ikke det bra fra før? Da tenker du, har det vært så gærent? Må ha resept og salve på sykehuset. Der. Vi må få en plaster i tilfelle folk har kuttet seg. Nettopp. Du blir minnet på alt som har vært gærent. Det er samme som du stod på ketchupflasken, husker jeg. Så stod det sånn, nå uten sukker. Jeg bare, sukker i ketchup? Er ikke det tomater, da? Og da begynte jeg å bekymre meg for hvor mye sukker jeg hadde fått i meg. Ikke sant? Spise mye ketchup. Mye. Bli mye pølse. Jeg blir ikke en menneske om morgenen før jeg tatt en flaske ketchup. Granada, tierra soñada por mí. Mi cantar se vuelve gitana cuando es para ti.
Vi cantar, hijo de fantasia. Dette her tar han 120 kroner ekstra for. Jeg går ned i kjelleren og finner mat som er fra før den tiden. Ja. Ikke sant? Og da tenker jeg, det var ikke så gærent før. 10-15-20 år siden jeg har noe mat her. Som er, som jeg fant i boden nede hos meg. Ikke sant? Den her, aprikoskompott her. Å, det er godt. Fant du den? Den har jeg i kjelleren. Ja. Det er ikke noe utløpsdato eller noe, det er bare å spise. Ja. Og det står ikke så nøye hva det inneholder. Nei. Her, for eksempel, grøn pepper fra Madagaskar. Vet du hva? Det er utløpsdato på den. Er det det? Best før april 95. Men det kjenner jeg. Jeg har så ømmet for de SAS-ansatte. Forrige gang jeg reiste nå, så kommer stakkars flyvert inn, og sier hun ville ha kaffe, sier jeg ja takk, sier hun ville fløte, og så fikk jeg sånn... Så tok jeg den fløte, lille fløtedingsen, og så klemte jeg den inn sånn i hånda henne, og så sa jeg nei, den skal du ta med hjem til ungen din, sa jeg. Ja, det mener jeg. Jeg orker ikke fly. Øystein, har du noen favorittbibelåter? Nei, jeg har egentlig ikke det. Jeg kan ikke titlene på det, jeg har ikke gjort det. Ja, det er jo så mange kjente, det er jo As Long As You Love Me, det er Believe, det er Be All Right, det er Fall. Jeg tar Fall. Ja. Usett. Du tar, ja, det er din favorittlåt, men du har ikke hørt den? Nei. Men Linn kan spørre meg hvilken sang som er min favoritt. Hvilken sang er din Bieber-favoritt, Tone? Altså, det må jeg innrømme at er den One Less Lonely Girl. For det var det en stolt meg nynna til meg da han tok meg på sitt fang og ansatte meg. Inga Marte Torkelsen eller Kong Richard III av England? Kong Richard III av England, han blitt funnet rett og slett under en parkeringsplass. Men jeg tenker det jo ikke stas om du ikke har sett eneren og toeren, så det ikke så gøy å se rett på treeren. Det som virkelig slo meg, det at parkeringsvakta må jammen ha vært ganske hårdhent på slutten av 1400-tallet. Så han, ja, for ellers så... Han ville vel ha fått en kraftig bot hvis han hadde ligget der uten å betale siden 1485. Så det er Mick Jagger da, som på E-veien fram i Norsby. At han sovnet ute. Det kan være det. Og det kan være at det med at hendene var bundet sammen, at det var en avansert sekslek. Nei, altså, at han hadde danset Gangnam Style. Og falt bakover. Dolce & Gabbana lanserer babyparfyme. Jeg veldig glad for at det har kommet tilbud nå om spedbarnsparfyme. For endelig så får folk det inn med morsmelken. Jeg startet ikke med parfyme før jeg ble 40 år. For da fant jeg en parfyme fra Kenzo som hadde et pismerke på. Så da tenkte jeg, den må jeg gå med, for da hindrer jeg jo atomkrig. Ja, funker det? Det funker. Det har ikke vært atomkrig siden jeg begynte å bruke den. Har du lyst til å være one less serious girl? Ja, ja, ja. Følg med nå. Kommer en vits bare til deg. Fra meg. Justin Bieber kom flyvende inn på scenen på Fornebu med metallvinger. Så han visste tydeligvis at det hadde vært en flyplass der tidligere. Var det bra? Ja. Takk skal du ha. Vi skal få en klem også. Du gir det! Ja, du har jo gått inn for å slå sammen karakteren i hovedmål og sidemål. Det har jeg. Ja. Er det litt som med twistposen, at man må tåle en del banankrem for å få en kokos? Hallo, når ble kokos den jeveste? Kokosen ligger alltid igjen. Kom igjen da, kokosen går først, Jon. Alle vet det. Kokos ligger alltid igjen. Nei, kan ikke kulturministeren få avgjøre dette, Knut? Da må jeg komme hjem til dere når dere har twist. La kulturministeren få avgjøre dette. Hvilken twist den beste? Oi. Her er mulighetene mange for å tråkke mange folk på teden, altså. Ja. Men altså det, jeg må nesten skjære igjennom likevel. Ja. Jeg går for banansmak. Ja. Er det den verste eller beste? Jeg synes den er kjempegod. Nettopp. Kokos, der den er grønt og hvitt. Jeg synes den er god, jeg. Nemlig. Ikke sant? Det er det som er feil. Dere politikere, dere ønsker å please alle. Regjeringen går inn for ferjefri vei fra Kristiansand til Trondheim. Meningsløst. Hvis folk ikke vil ta ferje, så kan de bli hjemme. Jeg har vært på Vestlandet. Det er jo alle de... Det ser så morsomt. Nei, men det er jo... Det er jo artig at du sier at han ser morsomt. Men det er 100...
Ja, men jeg er liksom ren og enkel i dag. Ja. Jeg angrer nå på at jeg spjåket meg ut før jeg kom. Du er jo fra Vestlandet, Leo. Ja. Ja, og det er jo der pengene kommer fra. Og selvfølgelig fortjener folk en liten vei der. Er ikke dere enig? Ja. Men jeg tenker på min personlige økonomi, og jeg har allerede fått tilbud. Det er ikke så mange kjente folk på Vestlandet, så de vil bruke meg som nye fjeset i det nye programmet, der ingen kunne tro noen kunne bygge bro. Så jeg er ja til den broen. Romantisk med disse fergene, ikke sant? Ja. Det er synd at de forsvinner. Der har det oppstått så mange kjærlighetshistorier. Jeg rakk ikke ferga, tok inn på et motell. Der møtte jeg Anne, og vi er gift i dag og har to barn. Nå er det mer sånn at jeg satt meg i bilen, kjørte til Trondheim, stoppet ikke en gang å kjøpe pølse, og jeg er ugift. Jeg så for meg en virkelig bra idé, men det kan koste veldig mye penger. Det er statue av en ekte dame som faktisk går i bro. Og så kjører du inn, du vet hvor, og du kommer ut munn! Kommer ut munn på den andre siden. Jeg tenker liksom, er det ikke litt kjæring å ha så høy telefonregning, tenker jeg? Jeg mener, menn skal være litt sånn, hva? Hei, ja, 200 000, greit, takk. Men så Giske, det er god, synes jeg, og prater, og det er trønderst av det her, ja. Ja. Hallo, så går det, og hvordan er det, hvor er du nå? Er Sudan, er så kjedelig, og... Ja. Men det verste var Heike Holmås. Jeg legger på du først, da. Ja. Natta. Ok. Nå legger jeg på. Nå legger jeg på. Og til slutt, Jan. 1, 2, 3. Jeg legger ikke på. Du må legge på først. Ja. Han visste jo ikke hvor mye penger han hadde brukt på telefon før VG ringte og fortalte om det. Og det var da han sa, oi, det var mye. Jeg må ringe og spørre en spåkone om jeg kommer til å bruke like mye i fremtiden. Nå skal vi få se utdrag fra enda et NRK 2-program, hvor det ikke skjer så mye, nemlig Grete Faremo, minutt for minutt. Jeg synes vi har hatt et samarbeid som har fungert godt innenfor den rammen det hadde. Men nå skal dette struktureres fastere. Og analysemiljøene skal samarbeide, og det gjør de på en rotasjonsordning, slik at vi sikrer også at kompetansen stadig oppdateres. Dette tror jeg blir bra. BH-bønn. Hva er det? Kjære Gud, du som kan gjøre vann til vin, du må da kunne fylle denne B-koppen her. Jeg merker BH-bønn. Kjære Gud, gi oss i dag vårt daglige brød. Jeg trodde BH-bønn var «Plisa, ta BH-na, plisa, ta BH-en, ta na, va!» Du sa det skulle. «Please, ta bandolære, ta foran!» Det er BH-bønn. Hvilke kvinner kan vel motstå en slik oppfordring? Det har funket mange ganger. Damene liker liksom bad guys. Men da, altså, det er kvinnedagen i dag. Og hvordan har dere feiret? Har dere markert på noe vis? I familien vår så markerer vi faktisk ikke 8. mars. Fordi det er bare noe handelsstanden har funnet på for å dra penger ut av oss. Mm. Solheim som danser. Det er en veldig god stemning på sånne turer. Og vi har jo fått de slår på oljefat. Og... Vi har fått litt tilbake da, og fått se disse dansene som har fått framført det. Det skaper veldig god stemning. Ja, altså. Men kanskje man skulle tatt seg et lite dansekurs før man dro, tenker jeg av og til. Ja. Jo, men det er det morsomt, så jeg vet ikke om det er noe med sånn... Fordi at vi, det er noe med at vi kan ikke helt rytme, så etter hvert man danser afrikansk dans, så føler man at man kan det. Og da får man litt selvtillit i tillegg. Og, altså, og selvtillit og litt sånn dårlig rytme, det er ikke så bra. Da blir man litt av i øyekontakt og holder rundt. Og... Er det altså... Egentlig noen som skal ha på en veske i tillegg, for det er best når du ser de norske står og danser med veskene dine. Ja, for man må jo ikke si fra at sikkerheten er dårlig. Hvis de skal ha en sånn vurdering og si hvordan det står til, så må de jo si at her er et tipp-topp sikkerhet. Jeg går jo ikke ut og sier at jeg er dårlig lås på døra. Jeg ville ikke sagt det selv om det hadde vært sant, og det er det ikke. Men det som er sant er at jeg har to underernærte rottweilere i gangen.
som har sovet dårlig. Ja. Er det barna dine du snakker om, Knut? Jo, men er det, ja, hvis det er olje der, så er det. Det er gass, er ikke det der? Ja, det, jo, det er gass. Olje er jo gass, jo. Ja. Men det er, du er inne på noe. Det kunne... Olje er gass? Ja, ja, ja. Ja. Det kunne ha ringt oss litt for da. Ikke alle sammenhenger? Jo, nesten. Nei, hun opererer i oljeekvivalenter, ja. Så hun ligger litt foran deg nå, jo. Hun ligger... Bare sånn, ikke still dette laget så veldig mange dypgående spørsmål. Du kommer ikke til å forstå svaret, skjønner du? Kan du ikke si fra hvis det er oljeekvivalenter du snakker om, Erin, på forhånd? Du slipper vi den misforståelsen der. Vi skal videre. Vi skal komme oss til denne... Unnskyld, Erlin, men det er vel ikke du som bestemmer om vi skal videre? Nei, vi skal videre. Nå skal vi videre. Nå skal vi videre til... Helt enig. Så slutt bare. Ikke tenk på det engang. Det er vi to som bestemmer om vi skal videre. Vi skal videre til Erik Solheim. Det har jo vært en god uke for kristenstoffet. For det er nemlig også kommet en pekebibel for barn her. Dette er ikke en tullebok, dette er en ordentlig bok, kommet ut på et... ordentlig forlag. Jeg er jo da særlig begeistret for oppslaget her med Jesus på korset. Smilende. Men hvorfor smiler han? Jeg tror det er fordi han vet at det snart går over, og det er for en god sak. Sexmakrell. Sexmakrell. Hva er det? You know yourself. I like a sexmakrell. I believe in love. Where are you from? You sex mackerel. Sex mackerel. Altså, det er jo sånn skatteparadis, dette her. Ja, det er det. Nå får vi skatteflyktninger, vet du. De er verre enn de vanlige. Altså kjipere, ikke sant? Griske også. Altså, Jon Fredriksen kommer til å komme hit. Han kommer til å sitte med en kopp utenfor Nasjonal. Og si, jeg skal være ærlig med deg. Jeg har jævlig mye penger, men jeg liker ikke å betale skatt. Kan jeg få litt i koppen til skattekontoen min? Men hvorfor er Sigbjørn Johnsen her, da? Oljefondet har ikke lov til å investere i selskaper som produserer klasevåpen. Men vi har fremdeles lov til å investere i selskaper som eier andeler i selskaper som investerer i klasevåpen. Ja, ja. Så vi kan komme oss ut av dette ved å investere, late som vi ikke skjønner noen ting, og investere penger i selskaper som har andeler i selskaper som har andeler, som har andeler i selskaper som produserer klasevåpen. Og det er det, men det er det vi har gjort. Dette BlackRock. Så vi setter ikke penger i verstinger, men vi kan sette penger i selskaper som setter penger i verstinger. Ja. Vi er på en måte som en vegetarianer som spiser kjøttetende planter. Riktig. Ja. Men var det på Haukeland de ba deg stå? Nei, det var en annen lege, for så vidt. Så jeg har kjøpt sånne bord som du står. Men du har kjøpt bord som du... Hva gjør du med? Nei, jeg hever det opp, da, så jeg kan stå. Hever det opp? Ja, hevet det opp? Det var kanskje det, trodde jeg. Ja, hva tenkte du? Ja, sånn, ja. Arbeidsbord som du kan... At du vi bruker helt vanlig norsk altså, ord her som bord og heve. Jeg tror du kastet det. Jeg hever bordet. Så der skal jeg ikke sitte. Hvis du hadde kastet det, da, hva hadde du sagt da? Jeg har hevet bordet. Ja, det... Det er godt gjort av Senterpartiet. De har Norges mest krakilske partileder, og det har de klart å få oss til å glemme. På grunn av Borten Moe og støysenderen Sandra Borch, som har vært i nyhetene hver bidige dag siden nyttår, med en ny sak hver dag. Det skulle vært nyhetene med været, sporten og Sandra Borch. Liv Signe burde lurt seg inn i denne historien, vet du. Du kunne startet sånn som... Dere må gjerne prate om at Borten var naken, men tenk på jeg som faktisk lå inn i den tørketrommelen. Vi blir ikke 100 år hvis vi hele tiden blir pushet på 3 soloboller på SOM. Det er jo, synes jeg, veldig interessant. Da. Takk skal du ha. Ja, for når du kjøper én bolle, så må du ha 6. Nei. Der har ikke jeg vært. Er det for skjøy, eller? Etter skal jeg si deg hvor det er. Det vil jeg gjerne vite hvor det er. Ja, men det faller inn. Det er ikke tilfeldig at det heter bolle i Danmark. Ja. Men det faller inn i et annet departement enn ditt, da. Den heteste kandidaten, det høres jo... The hottest pope. Yeah. Det høres litt sånn ut. The hottest candidate. Yeah. Hva man kommer til hvis man søker på hottest pope på Google? Ikke lat som du ikke har prøvd, da, Knut. Du har i hvert fall vært inne på hottest nun.
.no. Alle gjør det. .no? Ikke rart de har fått det så mye som de har på seg. Togdebatten og Munch-museum-debatten. Altså, se på det som et tilbud fra hovedstaden til resten av Norge, hvor det ikke skjer så mye å snakke om. Men faen heller, det var snakk om... Det var snakk om. Vi skulle ha... Den tredje rapporten som de laget på det her. Den første, der sa de at det her er en elendig, det er alt for dyrt. Og så laget de en sånn, fikk de laget en ny rapport. Og så sa de at, for en brillefin idé! Det her, det må vi gjøre! Og så kom da en ny rapport i dag, altså nummer tre. Ræva i det. Snakk om det er et kostnadsanslag på ca. 135 milliarder skal det koste å lage de her tosporstogene deres. Til å være lite interessert i tog, så har du lest mange rapporter. Ja! Ja. Hvem er faren til en liten neandertalergutt som jeg har født? Og tenk dere det, Tore på sporet med det neandertalerbarnet. Hvem er pappa? Men han ikke. Vi reiser langt, langt. Etter 10.000 år kommer vi fram. Det regner. Det duskregner på vinduet. Jeg synes det hadde vært fint å ha en neandertaler, en liten en, tastende rundt i stua. Jeg tenkte på at det ville blitt... Egentlig ville jeg glede meg mest til konfirmasjonen. Festen etterpå, når jeg da kunne liksom slå på glasset og reise meg og si... Jeg er ingen neandertaler. Jeg begynner å bli trøtt, jeg. Ja. Ja, men du er ferdig nå. Det passer fint, jeg. Du trenger ikke demonstrere det på den måten der. Ja, nå går vi på den måten. Ja, nei, men det er lov å være trøtt nå. Vi har jo holdt på i nesten en halvtime. Vi er ferdig. Ja. De fleste jenter blir veldig glade når noen skaffer dem en Justin Bieber-billett. For høyre folk er det svært viktig å ha større hus enn naboen. Det skal mye til for å ødelegge det gode humøret til norske brandmenn. På søndag finner Tore på sporet en gjenlevende slektning av Vidkun Quisling. Stadig flere forsøker å kopiere stilen til Ole Torp. Tirsdag kveld fikk Harald og Sonja vite at Ari Behn var på vei til slottet. Ja, det var vårens kavalkade. Ha en riktig god sommer alle sammen. Og siden dette er siste gangen vi tre er samlet, hva med å gå ut og feire? Ta et glass. Jeg kan ikke. Jeg skal stille opp i morgen, så jeg har ikke en sjans. Jeg tåler ikke øl. Gluten, vel? Nei, jeg kan ikke drikke, eller jeg tåler ikke vin. Det får så mye, jeg blir så tjukk av det. Det er masse kalorier. Ok. Yes. Men kaffe og pianøtter, da, kan vi jo ta. Kan ikke ha pianøtter. Han blir sånn hoven. Han holder opp hele seg, ja. Øya spetter ut. Ok. Men kaffe, da? Jeg kan ikke. Jeg har sånn laktoseallergi. Ofte sitter en melk i koppene etter at andre har drukket det, så jeg har ikke sjans til det, dessverre. Ok, glass vann, da. Kokt. Må være kokt. Ok, da blir det kokt vann. Ja, det blir hyggelig. Det gjør vi. Ut og feire. Jeg tar kofferten din, Elin. Jeg gjør det. Skal jeg bære noe for deg, Knut? Kan bære meg.